Ja, god dag og velkommen til værmeldingen. Her i Tromsø er det skitkaldt. 4 grader og vestavind og regnbyger. Og i Trondheim, der har vi masse sol. Det er bare å ha på seg solbriller. Ålesund, 28 grader. Bergen 17 og 10 grader i Oslo. Og masse regn i Oslo, så det gjelder å være i Ålesund.